Roger! Roger, kom hit da! Ja, ja, Roger! Ja, flink gutt, kom hit da! Roger! Hva som skjer, Jonas? Den gikk rett ned, men løp bort, jo. Og så bare pass på at den ikke reiser seg. Og skyt den i huet hvis den prøver seg. Bare løp bort. Helt supert. Perfekt smell. Gratulerer. Takk. Skal jeg ta han en tur? Nei, han er så død som det går an, men... Ja. Litt i bogen. Helt supert. Det er riktig, Jonas. Hvordan føles det å debutere som elgjeger? Bra. Det var imponerende skyting. Du følte du hadde full koll? Ja. Fy faen, det er kjempebra, Jonas. Gratulerer så mye.